Hei, jeg heter Toril Laberg. Jeg er generalsekretær hos Ergoterapeutene, og så har jeg også fagsjefoppgaver. Jeg skal snakke om ergoterapeuters kjernekompetanse, eller alle skal kunne delta som hefte om kjernekompetanse heter, akkurat som kurset her, som er det overordnede målet for ergoterapi. I innledningen så er overskriften «Dette kan vi», og det er det det skal handle om her. Hva vi kan som ergoterapeuter, og hvordan ergoterapi er et svar på utfordringene i samfunnet. Og kjernekompetanse beskriver akkurat det det høres ut som, kjernekompetansen. Men vi har 7 fagområder hvor denne kjernekompetansen omsettes og anvendes på ulike fagområder. Og så handler det også om hvordan vi kommuniserer og profilerer det vi kan. Det skal jeg holde et nytt innlegg om etter dette om kjernekompetansene. Men vi ergoterapeuter, vi er eksperter på meningsfull aktivitet og deltakelse. Vi fremmer aktivitetsutførelse, vi tilrettelegger aktiviteter, og vi utvikler inkluderende omgivelser, slik at flest mulig skal oppleve deltakelse og inkludering. Og dette kjernekompetansene beskriver hvordan vi som ergoterapeuter bidrar til å løse samfunnet eller innbyggernes, befolkningens utfordringer innen helse- og velferdsområdet. Sammen med de yrkesetiske retningslinjene så sier vi at kjernekompetansebeskrivelsene danner eller beskriver ergoterapeutenes samfunnskontrakt. Vi er her for en grunn, vi har et oppdrag, vi har noe vi skal levere på. Og det er til sammen kompetansebeskrivelsene og yrkesetiske retningslinjer som er presentert på omslaget av heftet om kjernekompetansebeskrivelser. Og det er jeg er stolt av at vi har en organisasjon med yrkesetiske retningslinjer. Det er ikke alle som har egne yrkesetiske retningslinjer. Men de beskriver profesjonsutøverens handlinger og verdier som vi som forbund forventer og mener at ergoterapeuter skal følge. Og en profesjonell ergoterapeut viser en kombinasjon av kunnskap, ferdigheter og holdninger som er under utvikling gjennom etisk og faglig refleksjon under utøvelsen av faget vårt. Og så er vi selvfølgelig styrt av lover og regler også. Lov om helsepersonell er nærliggende å nevne. Den gjelder jo selvfølgelig i tillegg. Så det er verdt å se på både de yrkesetiske retningslinjene og kjernekompetansebeskrivelsene i sammenheng. Vi beskriver ergoterapi i en kort versjon, og så kaller vi det, har vi kalt det heisversjonen. Det er en litt enkel måte å si det på. Hvordan vil du forklare hva ergoterapi er hvis du har den tiden det tar å ta heisen fra 1. til 6. etasje? Sett at du møter helseministeren, sett at du møter en leder i kommunen din, eller en direktør på sykehuset, så sier de, åja, ergoterapi, hva er det for noe? Det her får dere gratis heisversjonen, den du kan si når du møter folk i et selskap eller på en bar. Hva er ergoterapi? Ergoterapeuter bidrar til deltakelse og inkludering med sin kompetanse om person, aktivitet og omgivelser, samt samspillet mellom disse områdene. Det er kortversjonen. Jeg har vært ergoterapeut siden forrige årtusen, som dere sikkert ser. Jeg har vært gjennom mange utgaver på å forklare hva ergoterapi er. Og en stor lettelse å kunne ha både en fin figur, en kunnskapsbasert figur, og en setning. Den må vi lære oss utenat alle sammen. Men vi snakker om person, aktivitet og omgivelser. Vi sikrer personsentrering, vi fremmer aktivitetsutførelse, og vi bidrar til økt bærekraft. Økt bærekraft skal dere også høre mer om senere på det kurset her.
Den modellen, noen har omtalt den som kringla, det kan være en fin henvisning. Det ikke noe unikt I det, de tre sirklene, men det viser en tegning av hvordan man kan fremstille faget. Og den basert på flere modeller. Den ikke steden for, eller man kan kanskje si at den I tillegg til, eller en presentasjon basert på, en illustrasjon basert på flere av de det teorigrundlaget vi til enhver tid har I faget vårt. Den kompatibel med, eller kan brukes like fullt I det språket og den retorikken vi snakker om I Moho, og I den kanadiske modellen, og I personomgivelser og aktivitetmodellen, og I Kava-modellen, for eksempel. Den ikke steden for, vi tar ikke vekk teorigrundlaget, det den tufta på. Og alle disse modellene det referert til I presentasjonen av kjernekompetansebeskrivelsene. Men rundt det hele så ligger det flere modeller og tankeretninger som ikke nødvendigvis teoretiske modeller I faget vårt. Men det også tufta på rett til aktivitet og deltagelse, occupational justice, retten til å velge aktiviteter selv, retten til å ha meningsfulle aktiviteter, retten til å kunne utvikle seg med via helsefremmende aktiviteter, og retten til å kunne ha balanse I aktiviteter I løpet av døgnet. Det ligger til grunn. Personsentrering ligger til grunn. Det innebærer at vi som ergoterapeuter har respekt for den enkelte persons verdier og normer. Og her på bildet så det en klikkbar lenke til et politisk dokument som forbundsstyret har vedtatt. Dette mener ergoterapeutene om personsentrert ergoterapi. Og det ligger til grunn tankegangen rundt hverdagsmestring. Det å kunne utføre gjentagende, meningsfulle, lystbetonte og nødvendige aktiviteter I hverdagslivet. Som basert med utgangspunkt I den enkelte person. Så denne kringla, denne modellen, tegningen. Tegning lettere bedre enn å si en modell. En tegning, visualisering av hvordan person, aktivitet og omgivelser påvirker hverandre for å skape deltakelse og inkludering, som det optimale målet. Så her ser dere et bilde av selve heftet. Kjernekompetansebeskrivelse snakker om det som et hefte, men det selvfølgelig også elektronisk, det kan bare leses på nettet. Det laget for å gi en innføring I ergoterapifaget. Så at det kan danne grunnlag på hvordan vi kommuniserer for brukerne våre, pasientene våre, personene vi har med å gjøre, og for befolkningen, de som ikke brukere og som ikke har befatning med helsevesenet. Det laget for kommunikasjon for å kunne kommunisere med politikere, med myndigheter, med kollegaer og ledere. Man kan bruke det I forhold til forhandlinger og lønn, fordi det gir en beskrivelse av hva faget og man kan overfor sin egen arbeidsgiver vise til at forbundet mener at jeg har sånn og sånn kompetanse. Og hvis du da mener at du har ervervet deg kompetanse utover det, siden forrige lønnsgjennomgang for eksempel, så kan du bruke dette heftet. Og jeg tenker ikke for noen av de målgruppene der, brukere, politikere, kollegaer, det ikke sikkert det et hefte man skal dele ut. Det ikke sikkert det å dele det ut det som gjør at man øker forståelsen for hva ergoterapi eller for den tankegangen som ligger til grunn. Men det et grunnlag for oss ergoterapeuter å formulere det vi mener, sånn som det står nederst det siste kulepunktet, et utgangspunkt for ergoterapeutenes politikk. Og så det også et utgangspunkt for verdensforbunds godkjenning. Det betyr at ergoterapeutene godkjenner utdanningene I Norge på vegne av verdensforbundet. Og da legger vi dette til grunn og sjekker ut hvordan utdanningen I Norge ligger an I forhold til å møte kjernekompetansen I faget vårt. Og det spesielt hyggelig å kunne gjøre eller å ha et så godt utgangspunkt når vi attpåtil laget det sammen med utdanningene. Og det en
Det et gullegg i tillegg til alt det andre som dette heftet representerer. Vi har laget det sammen med alle seks ergoterapeututdanningene for å sikre at vi snakker, fremsnakker og snakker og forstår faget vårt likt på alle utdanningene og i forbundet. Og det det finnes forbund i rundt i verden som misunner oss det grunnlaget. Vi på samme lag, og utdanningene bruker det til studentene, enten at de formidler det, eller at de formidler faget i lys av den tankegangen som ligger til grunn her. Ja. Og ved siden av, eller som utgangspunkt, fordi vi skal være svar på samfunnets utfordringer, så må vi jo si noe om da, hva utfordringene? Og det også beskrevet i dette heftet, og de selvfølgelig i utvikling. Det skjer jo ikke endringer fra år til år, og dette skal dere få en forelesning om senere i kurset, om samfunnsutfordringer per i dag, og hvordan man som ergoterapeut kan møte det og argumentere overfor både politikere og ledere for å møte de aktuelle samfunnets eller befolkningens utfordringer. Og de som nevnt i dette heftet, det handler om demografien, alderssammensetningen. Det handler om utfordringene knyttet til ikke smittsomme sykdommer, psykisk helse og rus, livsstilssykdommer. Det handler om sosiale forskjeller som gir sosial ulikhet i helse. Og det handler om betydningen av å være i arbeid som grunnlag for faget vårt. Og så vil dere i det foredraget som dere skal ha senere om dagsaktuelle utfordringer også bli minnet om at vi også i Norge står overfor store utfordringer knyttet til barn og ungdom og tidlig innsats. Sånn at hvis vi skulle revidere heftig i dag, ser jeg ikke bort fra at det ville vært et av hovedpunktene og en av knaggene vi skal henge faget vårt på. Vi en del av løsningen. Vi ikke et fag som er interessant og tidsaktuelt, eller er tidsaktuelt, men vi en del av løsningen. Og det det vi må kommunisere og vise. Og så det kjernen som vi hele sirkler rundt, det deltakelse og inkludering. Og i arbeidet med heftet så har vi også definert hva vi mener med det. Og deltakelse, det mener vi handler om å kunne engasjere seg i aktivitet og bidra i samfunnslivet. Og inkludering, det innebærer at omgivelsene legges til rette eller inviterer til aktivitet. Og ingen av disse to punktene fordrer at man eller det fordrer innsats både fra den personen det gjelder, det fordrer i høyeste grad innsats fra de omgivelsene og den sammenhengen vi i. Og så har vi i gjennomgående da presentert ergoterapeuters kompetanse knyttet til de tre områdene, person, aktivitet og omgivelse. Vi har et avsnitt om hvordan man undersøker og vurderer utfordringene. Vi har et avsnitt om hvilke tiltak som kan være aktuelle. Og så ligger faktagrunnlaget der. Hele kjernekompetansebeskrivelsene kunnskapsbaserte, tuftet på oppdatert forskning, det som var oppdatert når vi lagde det den gang. Så sånn det hele tiden referert til aktuell litteratur og forskning innen de ulike områdene. Så her da med person, som sagt, vi undersøker og vurderer, vi iverksetter tiltak, og så en beskrivelse av faktagrunnlaget for at vi gjør det vi gjør. Og så en definisjon da av person, for det har vært røftet en del, for det høres så innmari individfokusert ut. Og det viktig å si at det det ikke her. Det begrepet vi bruker om både enkeltpersoner, men også familier, grupper, innbyggere generelt i befolkningen, så at ved anvendelse av disse kjernekompetansebeskrivelsene så kan person være, det knyttet til menneskene, men det kan være alle i barnehagen, eller alle i kommunen, eller alle innvandrerne, eller alle på eldresenteret, og så videre. Det skal også være grupper. Og så må vi definere hva vi mener med aktivitet. Det en annen del av den presentasjonen, eller den kringla. Og da mener vi meningsfulle gjøremål eller virksomhet som den enkelte engasjeres i.
Og da kunne jeg nesten ønske at jeg ikke hadde skrevet den enkelte, men som menneskene engasjerer seg i. Undersøker og vurderer, iverksetter tiltak basert på oppdatert kunnskap. Og så vet vi at aktivitet for oss ergoterapeuter, det kan være både et mål, at det er noe man skal oppnå, men det kan også være et virkemiddel mot målet. Likedan siste med omgivelsene da. Det er rundt oss. De kan være både private og offentlige. Omgivelsene kan jo være badet til en person, det kan være boligen til en person, det kan være familien til en person, eller det kan være transport, reise til jobben for noen, det kan være biblioteket i kommunen, eller det kan være ja, parken, eller hva det måtte være. Smått og stort det er det rundt oss som innvirker på aktivitetene våre. Vi undersøker og vurderer, iverksetter tiltak og basert på kunnskapen som er tilgjengelig da. Så det er beskrivelsen av kjernekompetansebeskrivelsene som ligger til grunn. Og så er det sånn at vi har kompetanse utover det. Vi har fordypet kompetanse på 7 områder, og i Norsk Ergoterapeutforbund så bruker vi de 7 områdene her. Det er de 7 områdene man kan bli ergoterapispesialist i, og det er de områdene vi har beskrevet utdypet. Hva betyr disse kjernekompetansebeskrivelsene for meg som jobber med barns helse? Hvordan skal jeg forstå det i lys av barns helse? Hvilke aktiviteter holder barn på med? I hvilke omgivelser er det barn ferdes? Og, ja. Så på hver av de 7 områdene så har vi beskrevet den fordypet kompetanse man trenger. Her har jeg tatt en skjermdump fra nettsiden vår som handler om arbeidshelse. Og sånne nettsider, på våre nettsider, så er hver av de 7 områdene med fordypet kompetanse beskrevet på denne måten. Igjen, som altså med kjernekompetansebeskrivelsene som ståsted. Så står det hva ergoterapi inntil arbeidshelse kan være. Det er en faktaboks med lenke til kjernekompetansebeskrivelsene. Det er en lenke til et politisk dokument om ergoterapi og arbeid. Det er en lenke til de aktuelle kartleggingsredskapene man kan se for seg, eller de mest aktuelle innen arbeidshelse, og til aktuell litteratur på området. Så sånn er det. Man kan tenke seg at det er altså at kjernekompetansebeskrivelsen er omsatt inn i de 7 fagområdene. I tillegg finnes det også mer utdypet og flere knagger å henge faget på. De politiske dokumentene, eller standpunktdokumenter, sier vi noen ganger også. Her er de listet opp, de som vi har, som er ute på nettsidene nå. Det er det ergoterapeutene mener om, og det kaller det politiske, fagpolitiske dokumenter som er vedtatt av styret. Og dere ser til venstre der, med unntak av tekniske hjelpemidler som står over, kommer de 7 fagområdene nettopp nevnte. Dette mener vi om ergoterapi og psykisk helse og rus. Dette mener vi om allmennhelse, ergoterapi og allmennhelse. Og så videre. Og så har vi, som jeg nevnte, et eget dokument om hva vi mener om tekniske hjelpemidler. Og så ser dere til høyre kunnskap og kompetanseutvikling, utdanningspolitisk dokument som vi kaller det. Vi har et om habilitering og rehabilitering, turnus, kjøp og salg av ergoterapitjenester. Det handler om, det er nok så nytt, det handler om vi har laget dette lovpålegget. Det handler om hva vi mener om at kommuner kjøper ergoterapitjenester av nabokommunen. Og så har jeg skjønt at det er også aktuelt innen sykehus, hvor man forhandler og kjøper ergoterapitjenester på tvers av avdelinger. Og så er det dokumentet jeg nevnte om personsentrert ergoterapi. Det som er viktig med lys av det jeg har sagt nå, er at vi
som organisasjon, som medlemmer, som profesjonsutøvere formidler et felles budskap, og det mener vi at vi har laget et godt grunnlag for med kjernekompetansebeskrivelsene, som ikke en metodebok i ergoterapi, som ikke en utdyping av de ulike teorigrundlagene våre. Du blir ikke ergoterapeut av å lese dette alene, men det en intensjon om å bake sammen den kunnskapen vi har og presentere det på en måte som kan anvendes overfor de som utdanner seg til ergoterapeuter, overfor de tillitsvalgte som skal argumentere for flere stillinger kanskje, overfor medlemmer som skal si at nå har jeg jobbet med barnets helse så og så lenge, og jeg har utdypet kunnskap på dette og så området. Det ikke på tide å snakke, skulle ikke vi hatt en lønnssamtale for eksempel? Så det bakgrunnen for det hele, så jeg håper at dere tar litt tid til å se på det og bruke det og drøfte det der imellom, hvordan det kan brukes på en klok måte på den enkelte arbeidsplass og for politikere og så videre. Det som sikkert at det gjelder det som vi sa innledningsvis og sier innledningsvis, dette kan vi. Det kjernekompetansen våre, vi ergoterapeuter, vi autoriserte. Dette kan vi, og her har vi forsøkt å presentere det på en forståelig og lettfattelig måte. Takk.